er ikke bare bare å skulle date på TV, og det har Mats og Benedikte fra Første Date fått oppleve. Jeg skal målte av personlighet mot utseende, så må jeg nok si at personligheten, da har du 30%, og utseende blir jo opp til 80% i forhold til hva som er viktig. Det er denne episoden, klippet av denne episoden jeg var på Første Date, så har jeg fått ekstremt mye tilbakemeldinger. Det ser jo fanskje ut som du er mor, liksom, på kroppen din. Så du er MILF. Du er det. MILF. Mother, I like to fuck. Ikke alle mødre som har deilige kropp. Noen så kan du se på, ikke at de er stygge, men altså, pleier som regel å ha... Altså, magen pleier ikke å komme tilbake en sånn etter du har en unge. Men hun kunne du ikke se det litt på en gang. Hun var digg. Jeg hadde gjerne fede øvne, og det tror jeg mange andre hadde gjort, for hun er deilige som faen. Hun var en mor, så jeg har lyst til å p***. Og det var en veldig kjekk date, og vi koste oss masse, og vi kom godt overens. Fikk litt sånn sjokk når jeg så det på TV selv. Det var veldig mye synk som ble sagt. Benedikte, mamma er ved pool, eller noe sånt. Fra mine venner og kolleger, så har jo responsen vært ekstremt bra. Deremot, kommentarfeltene fra folk som ikke kjenner meg, der har det eksplodert, altså. Det er jo alt ifra at jeg er en usjarmerende gutt med null moraler. Kan ikke skjønne at daten sa ja til ny date. Jeg er ekkel. Det har jo vært helt sinnssykt. Jeg føler liksom at han var der litt mer for one is done enn den fine kjærligheten. Jeg har fortsatt kontakt med Benedikte. Den dag i dag har jeg sagt til Mats at vi kan gå og snakke sammen. Og han er fyr, men det kommer nok ikke til å bli noe mer mellom oss to.